Commodore, sailing friends and friends of sailing. I wish to welcome all the foreigners, have a hearty welcome to Norway and to Sandefjord. And if somebody here wonders why we are here today, I will explain it a little bit. 200 years ago, the Constitution of Norway was signed and passed, and as of now, you are a part of the celebration. 100 years ago, there was also a Europe Week in 1914. It was in Horten, a town not far from here, closer to Oslo. This time we've done it a little differently. We have one series, but three venues. You're working your way from Sandefjord towards Oslo, ending up in Oslo in the last 2 or 3 days. Now the main object of the exercise is for you to enjoy yourselves and have fun. So as I now declare Europe Week 2014 opened, I wish you fair sailing and good fun. Thank you.
var jo nesten redde for at den skulle gå ned. Det så nesten sånn ut. Det var jo vi også. Sånn til å begynne med så var det jo ganske dramatisk, rett og slett. Men Jan Christian hos meg, han krabbet raskt foran i forpiggen og med spinakeren og brukte den til å tette hullet. Og så hadde vi god pumpekraft, først både elektrisk og deretter, samtidig manuelt. Ja. Så vi holdt liksom vannet ute da. Samtidig som folk fra regatta slepte oss bakover da. Det var det vi fant på var det smarteste. Det var å gå med hekken først, slik at vi på en måte ikke tok vann inn for den. Nå da, hva skjer med Mosquito nå? Mosquito, den er jo 101 år gammel, og det er akkurat i disse dager 100 år siden Mosquito vant Europa-seilasen i Horten i 1914 for alle 6 meterne. Så det var jo på en måte en helt annen type begivenhet dette her da, dessverre. Men Mosquito gir ikke opp, så den ryker rett av gårde nå til Fjærholmen båtbyggeri, som har hjulpet meg med å restaurere den. Så nå går den til Geir Røvik der. Og med en gang rett i bilen der. Så vi får bare fikse den. Sånn er det. Men det blir jo lenge til det blir en jubileumsseilas på tilsvarende måte, dessverre. Det får bli kommende slektledd. Det var veldig, veldig bra at hun ikke gikk ned, for det så sånn ut for oss i noen øyeblikk. Jeg var jo som sagt meget bekymret en periode da, men det var rask håndtering og innsiktsfull håndtering fra folkene i dommerbåten, startbåten. Så det var, vi fikk veldig god hjelp, og ja, i det hele tatt mobiliseringen og innsikt og know-how var på topp der ute i forhold til den situasjonen vi var i da. Så jeg også, for å si det sånn, det var mot alle odds, men vi kom i mål. Så nå er vi her, og båten er på land igjen. Så det var en veldig, veldig kort jubileumstur for Mosquito dessverre i år. Thank you.
Big, big furry back and furry head. Oh, I call it a bear. Seiling i dag? Ja, det kan kanskje. Vi skal ha i hvert fall 3 sekundmeter om det skal bli noe. Så det vel meldt fra 0 til 3. Så kanskje hvis vi heldige. I hope so. Perhaps comes a little wind. Yes. Yes. Yeah. Otherwise, it's nice to be here anyway. Vi finner alltid vind på lysiden. Ja, ja. De er så flinke. Vi får til det. Jeg er litt usikker på hvor mye vind det blir, fordi det ligger en sånn liten østlig retning på vinden, og nå, men nå vrir det litt mot syd, så kanskje. Værmeldingen er ikke lovende, og slik jeg har forstått, så trenger disse gamle store båtene 5-6 knop, 3 meter, for å kunne seile regatta, og det er i overkant av det det er spådd. Så det blir spennende å se om vi klarer å få til noen regatta i dag.
seile dobbelt så fort som oss. Ja. Fantastic, yes, very nice, but sometimes a little much to wind and sometimes no wind at all. So it's not so easy to sail. No. Jeg synes det veldig bra. Ja, gjør det. Vi koser oss. Ja, det veldig bra. Great. Sailing, sun, Norwegian summer. It's great. It's very interesting and... many classic yachts. Yeah. It's very cool. For me, it was the first time at such an event, and I was really overwhelmed. It was a very very great event, and I think the people who organized it did a great job. Since we had the event in 2000, I've always been knowing that come 2014, we have to have this event. And I started about 2 years ago to prepare KNS, the Royal Norwegian Yacht Club,
and the classic yacht club in Norway to prepare for this big event, and it has been worked a lot during the last 1.5 years to prepare for this big event. This is one of the greatest events we have during the Europe Week, and Fabian Stang, the mayor of Oslo, has really helped us a lot to bring, you know, lift the whole Europe Week to become something people remember, because not only the racing but the social events are very important. Thank you for bringing all those nice, beautiful boats into Oslo. Of course, also a warm welcome to those of you who live in this town and boat here. Very nice to see you too. Very nice to see you. Welcome to Oslo. I hope everybody is happy and that they can travel home to their home ports, and that they have experienced Norway as a good host country for this event. And of course, for me, being in the middle of everything, I haven't had time to relax and sit down in a chair and have the pleasure of it, but I hope the others, participants, have. Yeah, a lot of the boats that took part 100 years ago are probably in better condition than when they were launched. So I think they have a good chance of making the 200 years jubilee. But unfortunately, we won't be there. But maybe our grandchildren will be there to enjoy that.